Are also sponsored by Coop and Rema 1000 with some food. And the purpose of today is to cook and prepare food for the party tomorrow. Can you come on? Mitt navn Simon Bonadidi. Han kommer fra Angola. Ja, hyggelig. Et fot arabski. Hummus, mutabbel, tabbouli, fattoush, ris with meat. Mat må vi jo ha. Men mat er også en akkurat I denne settingen blir det jo en veldig sterk kulturbærer. Målet å bringe sammen så mye folk som mulig. Til å forme en slags sånn, jeg kaller det for en slags sosial skulptur. Men det å stå og lage mat I lag på kjøkkenet fra forskjellige aldersgrupper, nasjonaliteter, til å lage maten I lag. Det at du må lage den, det innebærer at du må tenke deg om. Er det Yalanji? Yes. Ja. Her skal det stå. Det nederlig. Nederlig mat, ja. Ja, du flink til å lage det? Ja, selvfølgelig. Har vi ikke på? Smike. Smike? Og العجين كبير. هلا كله هذا بيطلع سميك. لا. هي كثير سميك. بدك تساوي حيطان وراء. هذول اللي سويتهم بس هي. عم بيصور. ايوه. Jeg tenker det at akkurat som et kunstverk et uttrykk for den kunstner, men maten blir også laget med veldig mye følelser, omsorg, den blir laget I alle hjem, du får vise hvilken kultur du kommer ifra, det kommer nye smaker, alle de her tingene er veldig. Men også det at liksom, det jeg opprinnelig jobber med, det jo Tromsø Folkekjøkken, som ser på hvor mye mat som kastes. Jeg tenker, I Vesten så har vi så mye mat, og vi kaster mat bare fordi at den gått ut litt på dato, eller har feil form eller farge. I need 4 hours, 5 hours for cooking, yeah. Please remember that everyone needs to use all this. We cannot use all them. The Afghani and the Somali. Vi har mat fra Syria, fra Angola, fra Eritrea, fra Etiopia, fra Somalia, og ikke minst mat fra Norge. Har du vafler? Nei, nå lager vi eggerøre, så vi skal ha til laksen. Ja, på brødskiva. Smells good. That looks good. Yeah. Lille kjøkkenet her og får til så mye, det helt... Og hvor ryddig de på kjøkkenet, hvis de har sølt litt, så det å tørke opp med en gang og I det hele tatt. Ja. Jeg føler meg egentlig veldig berørt av det, også på grunn av det at min mor, hun kommer fra Nord-Troms og har opplevd selv å bli tvangsevakuert. Ikke sant? De måtte jo flytte ut fære derifra, der husene deres ble brent ned. Hei, Jebe. Good mat. Hey, it's just tours, but there is as many actors here. Den smaker maten. Nydelig. Liker du det? Kan jeg ta med meg hjem? Ja, det går an. Du kan ta alle typiske mat som du vil. Ta med hjem. Ja. Det går an.